Mandag kveld fikk nødetatene melding om at en bil var kjørt av veien ved Raunholmen på Fitjar. Etter tips fra vittner skal en person ha tatt seg vekk fra skadestedet. Dermed satt nødetatene i gang en storstilt leteaksjon. Vi jobber da ut fra en bil som har gått ut av veien. Vi har en observasjon av en person som muligens har beveget seg vekk fra denne bilen. Og det er fra de opplysningene der som gjør at vi da søker i dette området. Og så har vi søkt både tett på bilen og da gått ganske langt ut i dag. Vi har gått flere kilometer i begge retninger. Vi er nødt til å jobbe ut fra flere teorier om hva som har skjedd her. Men det er ikke noen teori som er mer sannsynlig eller den andre. Et enormt apparat, bestående både av nødetater og frivillige, er i sving. Vi har med oss Brann, som er ute i båt og har dykkerkompetanse og beredskap. Og så har vi også droner fra brannvesenet her ute, redningsselskapet. Og så er det også andre frivillige som har møtt opp og ønsker å hjelpe til. Været har gjort leteforholdet krevende for frivillige og nødetater. Vi har jo hatt mye vær de dagene. De frivillige er jo godt trent og har utstyret med seg, men det har vært krevende forhold. De har gjort en kjempegod jobb, de som har vært der og letet, både frivillige og de andre frivillige. Når det gjelder da vind og bølger og sånn, så er det veldig vanskelig for båter og dykkerer og for droner og helikopterer og alt av det tekniske utstyret som da blir litt vanskelig. Og i tillegg når det er såpass mye vær som vi har og såpass bratt terreng her, så må vi også ta hensyn til det, både med tanke på fall og eventuelt om det skulle bli noe jord eller jordskred her i området.